Da er det dags for å fiske litt igjen, og i dag skal vi ut med 6 år gamle Kasbjørn. Hjertelig velkommen til fiskeskolen. Når en fisker med barn handler mye om helhetsopplevelsen. Det er gjerne det å være ute og ha det fint er minst like viktig som selve fiskingen. For de fleste vil likevel fiskingen spille en ganske stor rolle, og er det en ting som er viktig når en fisker med barn, så er det å faktisk få fisk. Derfor er det agnfiske med enkelkroker som anbefales som introduksjonsmetode, både i saltvann og i ferskvann. Skal fiske med barn, det er at det er ikke bare fisking som er i fokus. Kasbjørn her, han er jo kjempeinteressert, så han er ikke noe stort problem med. Men det er veldig greit å ha med seg sånn som en stamp eller en bøtte, der en kan ha en liten fisk, ha litt blåskjell, ha litt krabber, det man måtte finne. Ta vare på fangsten oppi her en liten stund, sånn at ungene får lov til å studere fisken nærmere. Det er en god måte å lære på. Så det er også veldig viktig at det ikke må fiskes til enhver tid. Men de må ta seg en pause der de gjør noe annet. Sitter seg ned og leker med et eller annet. Spiser litt lunsj. Helt greit. Fiske med barn, det må alltid skje på barn sine premisser. Han er 6 år, og så fikk han egentlig interesse når han var... Ja, han hadde det egentlig kjempetidlig. Nærmere sånn 2 år. Da har vel startet med fjære krabbefiske, og til småfisk med krabbefisk, tror jeg. Og så har jo han vært med besteforeldre på fisketur. Og så har jo jeg måttet være med i flere mange timer og latt han fiske. Og så har han sett masse på fiskeskolen på YouTube. Det liker han veldig godt. Så kjenner jo vi Jon Ivar, så det er jo helt supert. Det er jo ekstra stas når du på en måte har en fiskeskole på YouTube. Når det er noen du kjenner, så vet du at det her i området det går an å få så stor fisk. Det føles mer ekte og nært. Der de ferskvann gjerne er makkfiske etter ørret eller abbor, eller brød- og maisfiske etter forskjellige karpefisker som er å anbefale, er forskjellige kuttlinger, ulker og ikke minst leppefisker strålende arter å begynne med i sjøen. Disse finner en typisk under og utenfor brygger og svaberg, og de er stort sett alltid sultne. Da får du den stangen, den er litt mindre enn den du pleier å fiske med, men den er veldig fin å fiske med på sånne brygger som dette. Da kan du bare slippe rett utenfor. Har vi et lite blylåd, det er det som gjør at agnet synker ned. Så har vi en liten krok. Ser du hvor liten den er? Det som vi bruker som agne, det er en sånn kokt reke. Tar vi av skallet, sånn som det der. Så bruker vi bare halen på reken. Trer den inn på kroken, sånn som det der. Ser ikke det der ganske godt ut hvis du er en fisk? Og så tar vi litt sånn surretråd, så vi snurrer rundt, sånn at den henger litt bedre på kroken. Når vi skal fiske etter leppefisk fra land, gjør vi ting enkelt. Til de minste artene kjører vi små kroker fra størrelse 4 og nedover til 14. Til de større berggyltene kan en med fordel oppskalere til 1-0, 2-0 eller 3-0, både J- og sirkelkrok, da dette er råsterke fisker som kan veie flere kilo. Til de minste krokene bruker vi tynn fortom, typisk 0-15 til 0-30. Til de største krokene bruker vi litt kraftigere skyts, for eksempel 0-50. Fortomslengden velger en selv, men rundt en halv meter er et fint utgangspunkt. I den ene enden av fortommen fester vi en svivel uten hempe. I den andre fester vi kroken. Så trer vi et lite pæresøkke rett inn på fortommen. Sånn som dette her. En vil da kunne presentere agnet på en forlokkende måte, og en kan enkelt skifte til et tyngre eller lettere lodd dersom situasjonen krever dette. God agn til leppefisk er kokte reker, blåskjell eller strandsnegler, og litt elastisk surretråd fra Innova gjør at agnet henger bedre på kroken. Så det som du kan gjøre da, er bare å slippe den rett ned, hvis du finner en plass som du liker. Så da kan du bare stå og holde snøret stramt, sånn som du gjør det, og vente til det begynner å nappe. Når det napper, vet du hva du gjør da?
For det når det blir for. Riktig. Det det som vi kaller for et tilslag. Et lite rykk i stangen. Og så får du fisk. Der vet du. Han var det. Åh, da skulle du ha nettopp. Her skal vi ta av dritten ifra. Der var han. Men da er de her, og det er det viktigste. Da vet du at de er her. Så neste gang, så har du han. Skal slippe ned, ta over bøylen. Stopp nå! Ja, der kan du stoppe. Jeg tror de går under bryggen her, skjønner du. Det gjør de veldig ofte når det er sånn tang og tare. Så liker de å gå der oppe. De er under. Har du satt de nede her? Ja. Ja. Da er de rett under bryggen. Ser du den? Der ja. Ja, den er fin. Han var borte og tok igjen. Han klarte ikke å ta hele. Svev litt opp da. Der tok han den. Der har du den. Oi, den er stor. Oi, oi, oi. Kjempeflott. Bare ta det helt rolig. Oi, ser du hvor sterk han er? Han drar ut snøret. Oi, her er vi oppe. Forsiktig. Oi! Oi! Se på den du! Den er flott! Den er nesten en kilo. Veldig fin berghylte. Ser du at den har pigget opp på ryggen her? Jeg har ikke spott så stor det! Se her da. Her er tærne hennes. Skal vi ta den opp i stampen, så kan vi se på den? Ja! Der har vi den. Vi ser om vi finner en litt større stamp da. Hvor lang tid brukte du på det da? Hæ? Et minutt, så hadde du en kilos fisk. Det der er veldig bra jobba. Den der var skarp. Du, det der er kjempebra. Det er det knoke. Kjempebra. Så. Du fortsetter du, se om du får en til. Ja. Det er bra. Fiske med barn skal være lett, så her bruker vi korte isfiskestikker fra låsen, utstyrt med små haspelsneller. Vi har også med oss den letteste utgaven av Prey Light Jigger, en noe lengre, men likevel veldig lett stang å fiske med, selv for de små. Nå skjønner du, så må du kjøpe. Oi, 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 se den da. Der da. Oi, oi, oi. Nå er du i Sige. Den var mindre. Men det var den vi skulle ha fått først, da det var kulere å få det eneste. Må ikke stikke deg. Jeg skal ikke pigge. Her var det masse fisk. Herlighet. Er det du som har fôret deg? Det er veldig mange der borte. Har du fôret deg med blåskjell? Jeg prøver, det jeg prøver å få tak i deg med kroken min. Ja. Gode tilslag er noe vi alltid fronter. Og dette har tydeligvis Kaspian fått med seg. Der, nå kan du skjøve. Se, se. Oi, der var det. Oi, der sleit den. Altså. Den var litt for stor. Nå skal jeg sitte på litt kraftigere utstyr til deg, sånn at du kan fiske etter de store berghjelsene. Skal du fiske med light jigger nå, Kaspian? Mhm. Skal du fiske med light jigger? Ja. Det blir kult. Dette er en light jigger. Har du hørt om det? Nei. Du har jo sett noen sånne fiskeskolen-episoder, har ikke du det? Har du sett de stengene som vi fisker mye med når vi fisker for eksempel lyr og torsk? Det har vært stor torsk! Det har vi fått. Det er disse stengene her. Og de er jo egentlig voksenstenger, men de er så lette at barn fint klarer å bruke de også. Ser du noe blått? Det er litt blått og litt blått. Vet du hva? Oi! Ha det! Ha det! Bare slipp ned igjen du. Det er to sånne fisker nedi her som er litt blå i. I fargene. En setter blåstål, og så en setter gresshjult. Den gresshjulten den er liten, så den klarer ikke å spise en hel rekke. Men blåstålen klarer det. Oh, oi! Hvor var det? Ser du rekken din her? Ja. Vi venter litt der med vekken. Løft den. Løfter. Der har du den. Kjempebra! Flott! Det der klarer du. Nydelig. Helt kjølt. Kjempebra. Vet du hva det er der? Nei. Berghylte det også, men du ser at den har litt andre farger. Den er litt brunere enn de andre. Det er helt vanlig. Og berghyltene den kan ha veldig mye forskjellige farger. Men det er akkurat den samme fisken. Veldig fin. Enda en fisk! Slipp den bort i stampen her. Ja. Med de andre.
ser du de er litt mer sånn grønnaktig. Den er litt brunere. Ser du hvor fint kroken satt også? Helt ute i nesen på den. Veldig lett å få den av. Midt i nesen. Er du klar for en til da? Nå synker den ned, og så slipper den ut luft. Og da kjenner fisken her. Her skjer det et eller annet. Nå må vi se om det kommer noe mat. Nå er jeg hva skal du gjøre med fisken? Det som jeg pleier å gjøre med berghjulten, det er at du kan spise den. Men det er ganske mye bein i den. Det er veldig greit når de ikke er skadet. Så er det veldig greit å bare slippe de løs igjen når de er ferdig. Men sett litt på de, så kan du fiske de en annen gang i stedet. Føles det lurt ut? Men vi la oss opp på nettet at det var liksom ikke den beste matfisken. Nei, vi har jo... Han skal jo ete alt han fisker. Jo, jeg må ete meg! Sånn? Det er helt fint å ta med altså, filet på banen. Ikke dårlig i det hele tatt. Nei. Men det er jo... Det er jo bedre å ta seg en lyr, liksom. Ja. Nå er det tilgjengelig, så. Ja. Så tar han en gang til. Seip, seip, seip. Der ja! Og en litt digge. Det endrer. Stilig. Kjempebra. Ja, denne har du kontroll på. Klar. Uhuhui. Den er fin. Se på den, du. Stitt. Den var vakker. Det er en kilos fisk. Jettig. Ja, den var flott. Det er ikke lett å være berghjelte når du er ute. Du vet det. Jeg holdt den sand for å få den opp. Se den som kommer der nå. Den ser skikkelig godt. Ja, vær se. Nå sakte du, kom igjen. Nei, den spyttet den. Den svær. Nei, kom igjen. Nei, men du får den nå. Han kjente ikke kroken, det er litt viktig. For hvis den stikker seg, så kan han bli redd. Men når han ikke kjenner kroken, så er det ofte en fordel. Så kommer de ofte igjen. Oi, der har du den. Det er bra. Oi, oi, oi. Se hvor sterk han er. Kjempebra. Oi, oi. Det var noe ikke mer enn det måtte være. Se her da. Har du lyst til å se noe rart? Nå må du ta vekk kroken din. Ser du hva den har i munnen sin? Vet du hvem sin kork det han har inne i munnen sin? Fra i sted? Det var den som sleit snøret ditt for en liten stund siden. For selv om han har en krok i munnen, så var han ikke verre på den, han skulle beite en gang til. Så nå har du verre på den. Du har fått den to ganger, men bare en gang fikk du den opp. Var ikke det greit? Der ja! Den er fin! Ser du kroken? At den sitter veldig fint i munnen nå. Så da er det lett å slippe den ut igjen hvis ikke vi skal ete den til middag. Men du skal vel ete den? Ete alt du fanger, ikke jeg? Ja. Det er sånn de gjør på alt. Ja, det er. Den er litt sånn jeg! Åh, den er kul! Sånn. Tøft! Denne som heter berghjulte, som du har fått mange av, den er jo det er den største av leppefiskene våre. Den kan bli ganske stor, kan bli flere kilo. Dette her, den ligner, ser du han har sånne lepper, sånne kraftige tenner og pigger på ryggene. Men dette er en fisk som heter rødnebb. Den er i familie med berghjulten, men det er ikke en berghjulte. Dette er en jente. Når den er rød og rødnebb, så er han jente. Så ser du han er litt sånn blått på øynene sine og her fremme. Det er fordi han er i ferd med å bli til en blåstål. Når han blir stor, så blir han til en gutt. Det er litt rart. Det er ikke vanlig i alle steder. Men disse fiskene, de er først jente, og så blir de gutt. Stopper du her, og så er du klar. Nå løfter du. Der har du den. Kjempebra. Oi! Vet du hva det er? Nei! Det er en grønnhjult. Kan du tippe hvorfor han heter grønnhjult? Ser du fargen hans? Ja, han er litt grønn-blå.
Den der, når han har så fine farger som det der. Han er jo liten. Ser du det? Han har litt andre farger. Det der er en hann, en guttefisk. Han har det mønsteret der. Ser du det? Den lille kroken der sitter helt fint her ute. Kjempefine farger på den. Den er liten. Liten, men den er fin. Fint å være. De blir ikke så store, disse leppefiskene. Det er riktig type. Da løfter du. Og en gang til så får du den. Det er den blåe fine. Det var den siste du manglet av de som er vanlige. Den heter gressgylt. Ser du hvor fin farge han har? Ja. Det er en guttefisk. Det er nesten alltid guttene som har finest farge. Nå har du fått berggylte og rødnebb og bergnebb og grønngylt og gressgylt. Det er fem av de seks leppefiskene som finnes i Norge. Den siste som heter brungylt, den lever på dypt vann, så den kommer vi ikke til å få her. Så nå har du egentlig fått alle fiskene du kan få her. Brungylt. Brungylt. Den tar du når du blir litt større, og så skal du ut og fiske på 30 meter på samme måte. Da får du den. Å fiske i sjøen kan alle gjøre, og det er helt gratis. Dessverre blir flere og flere brygger og kajanlegg stengt for folk flest. Og dette handler nesten uten unntak om at noen få ikke klarer å oppføre seg. Husk derfor å ta med deg søppelet ditt når du går hjem, og forlat fiskeplassen sånn som du fant den. Unngå også å sløye fisk i båthavner der du ikke kan senke fiskeavfallet til bunnen. Båter som drites ned av slugmåser er nemlig heller ikke sånt som gir oss fiskere et godt rykte blant øvrige båteier. Well,